Da er vi kommet frem til torsdag 8. august. Kom igjen, jenter! Og vi fikk en litt sånn flying start på dagen nå under radio, for plutselig så ser jeg dansken Emma løper sørover, så da ble jeg bare, jeg måtte avbryte. Og vi, hun kom jo til rette igjen da, hun hadde snudd litt ned i hogget her. Men som jeg sa, liv og eiendom går foran alt. Kom igjen, jenter. Jeg hadde fått en lang prat med Emanuel Sarwar, som altså er noe så sjeldent i Norge som en konvertitt fra islam til kristendommen. Nå må vi gå, jenter. Og det er... vi skal forfølge den samtalen, for det blir jo klarere og klarere for meg at kristendommen er under angrep fra vår egne. Og hatet mot kristendommen, det er en konstant opp gjennom historien. Det var ikke noe som tok slutt med keiser Diokletian. Og nå har den kommet igjen, og det er vår egen elite som går foran. Og det som var interessant var jo at jeg kunne spørre Sarwar, men hvordan oppfatter muslimene dette her, at de blir jo såkalt pampered, altså de blir jo fremhevet og invitert og prisbelønt i alle sammenhenger. Hvordan oppfatter de det? Og da sier han at de tar det som en bekreftelse på at de er utvalgt, og at islam er den rette tro for hele verden. Og da må nordmenn skjønne at når de er 3,7 millioner, så ligger de dårlig an. Da vil Norge i løpet av ganske få år bli islamisert. Og den norske eliten har overhodet ingenting å stå imot med, for den har jo selv kastet barnet ut med badevannet. Så allerede innen tusenårsjubileet i 2030, så tror jeg man kan trygt si at Norge er postkristent, og har islam er ikke bare likestilt, men har i realiteten forrang for kristendommen, fordi det er ingen lenger blant eliten som tror på eller kjemper for kristendommen og Kristus. Det er jo allerede langt på vei tilfelle i dag. Så da må nordmenn spørre seg, kom her jenter, hvordan vil de takle en sånn situasjon? Og for da er vi på vei til å bli Pakistan. Da kan du se på hvordan kristne har det i land som Pakistan, og spørre deg selv om det er sånn du vil ha det for deg selv og dine etterkommere. For det er sånn det blir. Og det som skjer i Storbritannia er jo et varsel, for der står motdemonstrantene, som jo er venstresiden, og muslimer sammen og roper nei til fascister og ingen rasister i våre grater og alt dette her, disse kjente slagordene. Og jeg hørte Dagsnytt. De var jo begeistret til å rapportere at det var flere motdemonstranter i går enn demonstranter. Så der de som måtte tro at det skulle være, men det er det kanskje ingen som tror lenger, at det finnes noe journalistikk i de store mediene som rapporterer begge sider, de tar helt kritikkløst partiet til venstresiden, som er i allianse med islam og muslimene.
Og det vil jo få store konsekvenser for hele Vesteuropa. Dette er den borgerkrigen som Elon Musk snakket om, og som mange andre snakker om. Det er bare å trekke linjene lenger når myndighetene tar avstand fra sin egen befolkning. Så skjer det, akselererer utviklingen, og de må gjerne selv mene at de står for det gode og sanne. Men det har jo ingenting med representasjon å gjøre. For det er nemlig demokratiets kjerne, det er representasjon. Men det prinsippet har de opphevet for lenge siden, og dermed er det egentlig ingen parlamentarisme lenger. Fordi de styrer på vegne av av grupper som ikke har valgt dem, og som vil noe helt annet. Men det snakker jo ikke Keir Starmer om, eller Labour, men det vil jo bli veldig synlig, og han sier det jo med rene ord, at han skal forsvare muslimene og moskeene. Og da har du, hvis dette er en sjakk, så har du gjort noen åpningstrekk som binder deg til masten og vil få konsekvenser for din skjebne videre. Legg merke til at det Starmer og NTB skriver, og Erik Mustad nede i Agder, det er at det å forstå, og det er helt sentralt, hvis du forstår demonstrantene, altså Tommys gutter, så maner du til vold. Altså, og det er essensen av dagens woke, kommunisme-woke. Det er at hvis du forstår den andre siden, så oppfordrer du til vold. Prøv, tenk, la det synke. Tenk over det. Det er igjen ren antidemokratisk, antiparlamentarisk tenkning, som de da har opphøyet til et fundamentalt prinsipp. At å forstå en part som de har fordømt, det er definisjonen på vold. Og det er jo den totalitære tankegang i sin rene form. Og siden de da sier at det er ensbetydende med vold, så har de gitt seg selv alle fullmakter til å bruke de midlene som trengs for å kvele denne opposisjonen. Og det oppfatter jeg at Keir Starmer er villig til. Bruke alle midler, uansett hvor harde de er, for å kvele opposisjonen. Fordi han har i utgangspunktet gitt seg selv en suveren moralsk autoritet, og den tåler ikke opposisjon. Fordi han har lagd en fortapelse, en syndefortelling, en sort-hvitt tenkning som pålegger ham å kvele og bekjempe ondskapen. Men når de andre kommer med St. Georg-flagg, så ser han ingen paralleller. Han er ikke åpen for at ja, men kanskje de andre også kan ha rett, eller har rett til å si sin mening. Han ser bare en provokasjon i alt de gjør, fra symboler som St. Georg-flagget til deres hudfarve og frisyre og kjønn. Alt er for han noe vederstyggelig. Og sånn er det over hele Vesteuropa. Så det de har erklært, de har erklært denne delen av sin egen befolkning krig, og vil gi seg selv alle fullmakter til å undertrykke dem.
Historie er noe som ikke eksisterer. Den forteller oss at undertrykkelse av noen som har legitime grunner til misnøye, det fører sjelden frem. Det styrker motstanden. Men at disse Starmer og sosialdemokraterne overhodet ikke har historisk bevissthet, for det har de ikke. Det opphever jo ikke historien. Det skaper bare et veldig rart offentlig rom. Men vi som husker historien, vi vet jo at mennesket er en skapning av kjøtt og blod, og med mentale åndelige evner. Og det er jo ikke sånn at de slutter å være mennesker selv om Keir Starmer gjør det, for å sette det litt på spissen. Fordi han er jo bare blitt en robot, en ideolog, en som ikke ser på motparten som medmennesker. Og derfor var samtalen med Emmanuel Sarwar i dag interessant, fordi den gjør at vi snakker om og ser på muslimer også som medmennesker, og det tror jeg er veldig viktig. Og jeg tror de har mer til felles med oss enn de har med pride-kulturen og med normløsheten som rår blant eliten. Og ifølge Sarwar så er det flere muslimer som hører eller leser dokument for å se hva er det vi sier og skriver. Og det er jo oppløftende, fordi det er ikke noen meninger hos oss som vi ikke kan vedstå oss. Og det er viktig. Vi må være konsistente, åpne og ærlige. Sånn som nordmenn gjerne vil være, men ikke lenger er. Fordi vi er på full fart inn i noe som minner om Stasiland. Det er bare at der ville aldri så mye lovløshet blitt tolerert, selvsagt. Jeg våknet tidlig, og da setter jeg på War Room. Og der var det en ny jente, gitt, som er stand-in for political prisoner Steve K. Bannon. Og jeg er så takknemlig for at jeg fikk møte Bannon, eller at dere også fikk det, for hva er det nå, i hvert fall 5 år siden. Fordi han er en historisk helt i dagens USA. Det var han jo ikke for journalistene i Bergen. De hatet han, og det merket han jo også, men han bryr seg ikke. Fordi en amerikaner som har vært på det nivået, jobbet for Goldman Sachs, vært i marinen, altså et lite land som Norge, det er jo bare en liten fis. Men det skjønner ikke nordiske mediedager. De tror at de betyr noe. Vi betyr ingenting. Vi betyr i hvert fall ingenting hvis vi oppgir vår egen identitet og slutter å kjempe for oss selv og våre landsmenn. Så jeg fikk en connection med Bannon som jeg kjenner ligger under min når jeg hører på War Room. Og nå er han altså i fengsel, putta der av justisminister Merrick Garland for noe som Biden selv påberoper seg, nemlig executive privilege. Kom nå, Emma. Så var det de åpne med noe som heter cold open, og det er å spille en sekvens fra en av hovedstrømsmediene som er interessant og opplysende. Og denne gangen så var det et innslag av Rachel Maddow. Hun er stjerneanker på MSNBC. Hun er karakteristisk fordi hun har så tjukk hals. Jeg vet ikke om hun driver med styrketrening, men den halsen ser ut som hun driver med bryting. Og så har hun, ja, hun er lett å huske. Rachel Maddow var en av driverne bak Russia Gate. Hun propaganderte
at Trump og russerne hadde samarbeidet i hvert fall 2 år. Og hun har fortsatt med det. Hun har aldri beklaget og sagt «sorry, jeg tok feil». Hun har fortsatt med det, selv etter at Mueller-rapporten og John Durham konkluderte med at det fantes ikke bevis for noe slikt samarbeid. Det gjør ikke inntrykk på dem, fordi de har forvandlet løgn til et politisk våpen. Og det er avhengighetsskapende. Samtidig får Rachel Maddow 30 millioner dollar i året, altså over 300 norske millioner, for å lage, jeg tror det showet går en gang i uka. Det er klart at med sanne inntekter så befinner du deg i et annet solsystem enn det den jevne amerikaner lever i. Og det gjør jo at du er kjøpt og betalt, og du sier det som du vet det er ønskelig at du sier. Og i går, så angrep Maddow en ny lov som er vedtatt i Georgia. Og den går ut på at de som sitter i valgstyrene lokalt, har rett til å be om å få se stemmesedler og kontrollere, verifisere stemmesedlene før de underskriver på at valget har gått rett og riktig for seg. Dette syns Maddow er helt forferdelig, og hun ser på det som forberedelser til å bestride et resultat som Trump ikke er enig i, men det er akkurat de samme metodene demokratene har brukt hele tiden. Det er bare det at republikanerne vil at det skal være en virkelig verifisering. Det skal ikke bare være en pro forma. For det var det i 2020. Da ble det svindlet over en lav sko, særlig i Georgia. Og disse valgstyrene, de måtte bare underskrive på at alt hadde gått rett og riktig for seg. Og da kunne jo norske medier si, se her, disse påstandene er bare tull. Her er det et demokratisk valg, og de som bestrider det er... De fortjener ikke å få være med neste gang, for det er det som har vært demokratenes argument, at den som bestrider et valg skal ikke ha rett til å være med neste gang. Men da vil de jo diskvalifisere seg selv, for de sier jo at selv valget i 2016 var illegitimt. Hillary Clinton har jo sagt det flere ganger, at Trump jukset seg til seieren. Så det er en lov for Loke og en for Thor. Kom hjemme, nå går vi. Så var det da over til de som Studio War Room og de som de intervjuer, som prøvde å sette denne Maddow-utfallet i kontekst. Fordi MSNBC og de andre, de forstår jo at hvis valget lar seg kontrollere, så blir det umulig å jukse. Og da er sjansene for at Trump vinner uendelig mye større. Da er det nesten sikkert at han kommer til å vinne. Så det de legger opp til er en løgn- og hatpropaganda uten like. For å sikre, skape så mye forvirring, at en svindel à la 2020 ikke blir avslørt. De bygger opp en legitimitet som sier at for at valget har gått riktig for seg, selv om de forbereder svindel, eller nettopp derfor. Det må lages noen narrativer på forhånd som sier at Trump står for hat. Men nå kommer vi da til det hjemlige og interessante.
Og det at denne dype staten som ruler mye av USA, den finnes jo også her i Norge. Og ikke bare på militærbaser og i ambassader og i redaksjoner, men den påvirker alle og forandrer deres måte å se verden på. Og jeg skal gi et eksempel som er ganske både illustrerende og hårreisende, fordi 13. juli så ble jo Trump forsøkt drept. Det hører vi ikke mye om lenger i norske medier. En av de da som kommenterte det ikoniske fotografiet av Trump med knyttet neve, det var retorikkprofessoren denne høyskolen nede ved Tolbugata nedi der er. Han heter jo Ringdal. Han er ofte fremme for å kommentere politiske forhold, taler, store taler, for han er jo retorikkekspert. Og han sa at dette var et eksempel på en virkelig leder. Og at Trump med denne heroiske oppførselen, at han var på bena med en gang og sa fight, fight, hadde skrevet seg inn i historien og nå var blitt en stor nasjonal leder. Fordi det er noe helt annet enn å være politiker. Hvis du er leder for nasjonen, så vet du hva som er riktig å gjøre i farens stund. Og det var det Trump viste, nemlig at han instinktivt har mot. Dette sier Ringdal, og jeg trodde ikke med det egne øret, men det er jo helt sant. Men det hadde ikke studio, likte ikke det de hørte. Det var helt tydelig, de kom med mishagsytringer. Og nå er det gått en måned, snart 3 uker. Og nå sier da Ringdal, ja, Kamala står for kjærlighet og Trump står for hat, så valget er ikke så veldig vanskelig. Han har snudd 180 grader. Og hvorfor har han det? Fordi det er noen som har lent seg på ham. Det er noen som har sagt at hvis du vil være i kritthuset fremover, så må du toe the line, som det heter. Da må du vise at du er en av oss. Og du må kaste den første sten. Trump og hans velgere skal stenes. Akkurat som av Taliban i Afghanistan, så skal Trump stenes. De fikk kanskje ikke rampa han med kule, men alle journalister og akademikere og politikere i verden, de kommer til å klare det, fordi de kaster sten. Og dette er de samme som sier at det er Trump som er full av hat og voldelig. Og da skjønner du at dette er en løgnkampanje i global målestokk som savner sidestykke. Og det har selvsagt ingenting med demokrati å gjøre, snarere det stikk motsatte. Og Dokument er de eneste som har fulgt med så lenge, over så lang tid og så grundig, at vi kan si at dette er en maktovertagelse i global skala. I går ble vi utsatt for et såkalt DOS-angrep, som gjorde at siden for oss som jobber på den gikk ned. Det var heldigvis ikke så lenge det varte, men det forteller oss at noen er ute etter oss, og gjerne vi. Kanskje de ville sende oss et advarsel. Dette var ikke tyrkiske aktivister. Nå kan det være helt andre krefter som gjerne vil vise at de kan lamme oss. Men vi lar oss ikke temme. Vi lar oss ikke skremme. Fordi vi har holdt på med dette altfor lenge, og vi ser hva som står på spill. Og det håper jeg dere også gjør. Fordi dette er et dødelig spill.
Det er hele vår fremtid. Vår menneskelig, at vi kommer til å leve i et menneskelig samfunn som står på spill. Så, men det er mye oppløftende, det er mye gode tilbakemeldinger. Vi får nye lesere, nye abonnenter. Så stå på, sier jeg også til dere. Det var dagens tekst, 13629. Vi ses i morgen. Takk for nå.